Finn et sted til bålet i passe avstand fra brennbart materiale og med tilgang på vann. Unngå bart fjell. Legg ned steiner rundt for å begrense spredning. Tørr grankvist er fint å tenne opp med. Du finner det nederst på treet. Legg først never, så grankvist i midten av bålet. Legg så på tynnkløyvd ved. Tenn på neveren.